Det er et ting som jeg har tås om før, men som atter og atter kommer opp og i samskifte vi andre tryggvante, særlig pinsar, særlig avvisar pinsar, og en særlig fløy av pinsum. Ikke endelig heigen enn de andre, men det her slaget som er så rævligt at bygge mot det her, som bygge mot Satan, og standa Satan mot det her, og alt det her. Det er så ikke djevelen i ødlun. Og de figurerer ikke kjøttet inn. Det er alltid at alt det ytla er bare bøgnløs av Satan og ytla andun. Du måste figurera kjøttet inn i myndina. Kjøtsens gjerningar i Galaterne 5. Og du må søtja til at somt av du er her, og til din gamla natura, til fallna menneska. Det er jo at du varst kjøttet. Kjøttet er to, det er nekka som du best vittar. Og du kan hava siren og gjennom tøy, du kan hava gjerra til å finne bildbukt vittu, men så passar du ikke på, så kommer du oppater. Og her kunne være ymser gjerningar her, som ikke er godlir, men tar ikke bøgnløys av Satan, det er bare til et gamla menneska. Det endrefødde menneska til det nødja menneska inn i uitar. Det er det som du skal mæta dagliga og velja medvita at fylgja andan. Men blir du veikur i andan, så kan kjøttet rysa attur, og så er konflikt her. Veist du. Og så kunne ting komme opp, som er som av de er i sin natur satanist, djevlalit. Men ikke alltid er det sånn at djevelen stendur attan fyrir bøgnløys. Det er til fallna natura. Vi leser her i Galaterne 5, fra 16. Hetta sier jeg ta, genju i andanon, og de skulle ikke fullføre gyrnd kjøtsins. Genju i andanon, og de skulle ikke fullføre gyrnd kjøtsins. Det er kjøttet gyrnast mot andanon, og anden mot kjøttenon, og hesi er anstødd kvart fyrir hinnon, så at de ikke kunne gjøre det tingen som du vil du. Men til være løyter av andanon, er det ikke under lovene. Nå, kjøtsens verker og ei sund, hver er hese, hårdømmer, siløyse, aurønska, kjenska, avgodadorskan, heksakunstur, hætur, sundurlinde, kapstrui, vrøye, klantur, tvoidrotter, renglærer, øvundaner, myrer, fylskapur, aulataskaper og tøylukt. At det er kjøtsens verk. Og for tog om du er endrefødder, så er det kjøtt ikke halga automatisk. Sjalt Paulus sier til at han måtte halda kjøtten og nirre. For at ikke han som er prætka for øren skulle være en bortvoisingur, være ikke natter. Hvis han bare lett kjøttet hava fruja reser og takke iver, og han får livet etter kjøtten, så kunne god vreka han, og han kunne være ikke natter. Vreka over. Tog måtte han halda kjøtten og nirre. Vi er her omkvørst, jeg sier til kun framan undan, og så jeg har sagt til kun over, sagt til kun i farnare tog, at hår som gjerast lukka luter skulle ikke arva konga Guds. Men avvakstur andans er kærløyge, glede, frigjur, lengmau, mildsemme, gausemme, tryggf, eimjugløyge, frahaldsemme, og møte slukun er ongenlev. Og tør som er Krists, heva krossfest kjøttet vi listunum og gyrndunum. Heva. Ja, det heva vi. Og i prinsippenen, det har vi valgt, det har vi, det gjør det øynafyr, det hender øynafyr. Men selv Paulus måtte passe på. Paulus, apostelen,
måtte halda kjøtten og nirre. Og måtte han til, så må vi vite òsne. Fyra Korint 9:22. Men jeg halte under mot likam. Han halte det under kvarjon, under andan. Han halte det under. Han knulva det. Og fører det inn i undergivne. Fører det, han tykker kontroll av det. Han fører det inn i undergivne. Han fører det inn i. Så han hadde medvitt, han hadde strøy. Det hender ikke bare. Ikke vi nøkron brøgton, ta jeg av prætika for i øron, sjálvur skulle være ein borstervuisingur. Han kunne just ein borstervuisingur, han som prætika for i øron. Det visste Paulus. Jeg høyre og kjenner til det. Avvis tryggvande folk skriva til mig først, at de så plava i øtlen anton. Jeg var nastan sovna skrivar øyn til møyn, og så sutt jeg en slang, og hun røyser seg opp, og hun kommer med meg, og hun bøyte meg i halsen, sier den konan, og hun felte det. Hun ble biten, og hun klarvakna i, lusforskrekt. Og hun sier, hva det for nek? Det ikke henta. Akkurat, hadde øyer ikke at henta. Men jeg var hva for slændan hetta kvinnemenneske akkurat hvordan hun huksar. Hun lever øyla strøyest øyla ved seg sjálva. Men allikevel ikke. Hon lovar og tåler, hikker etter ötlen sjøvnarpe, lengt fram etter kvalten. Hikker etter mori og håri og ræv og film og alt møvelig. Det så årt. Men det som gibre og meira sånn årsøkjen til at sommerferie av kaos, til at det har ikke et rett forståelse, det har ikke en rett oppenbering av Jesu blod, og til fullgjørd av versen. Så er det til å lære, som vi halter til at alt fullgjørst ved Jesu blod, og til jeg ble frelst, så kom jeg inn. Men, mot navn skriva i Lufsens bok. Men mun sinter, og de struer så rævligt vi arva sinterna. De tås om at de må brauta forbannelser, og hatta, og de kjøpa bøker du varst om andliga kruksførslo, og de bergast om hatt, og de ble fullstendig utmattade, og de vet angantøy om alt nå oppgjørst og røynta, så du varst. Og de færa til 4 Petrus brev, 8, fra 16, og de forstanda det overhøver ikke. Nu får jeg lese dere, og får jeg fortelle dere hva dette merker. 4 Petrus brev 8, 16, 18 og 19. Og tid kattelig av feiren, som utan meting av personen dømer samsvarende ved gjerning hvers mans, ta feres tøyene av tykkere utleggt her i øtta. Vi til at tid vita, at tid var ikke endurkjepter, vi forgangelig luton, så som silver og gudle, fra tykkere fafang du etfyr. Vi og endurkjept, leiskjept, fra ankara fafang du etfyr. Møttigen vi sier fra tykkere fetron, vi møttog vi arva her vi sier.
by tradition, fra okkara fedrun. Men vi hinnum dyra bara blau Krists, som en lampe utan lyd og utan blett. Her lærer de til, og til å lære til, og halda til, at ja, Jesu blau altså til på en måte fyrirgivende, på en måte rønnsar og setter fralse, og har på en måte finnes sigeren, men det lykker slett ikke. Jeg må bruke til og bia ved Jesu blau, akkalla blausens kraft, hatta og alt en evig barda ved djevelen, og i endalesa banar. Og det just, altså det det som jeg har sett, det just hese som vera allåpen, ikke plava i et anton, og ikke få sove og alt det her, og det så underdukt, og det så i nei, jeg omgang fri. Men så kjenner jeg andre sekvante, som har en oppenbering av Jesu blau, altså, ja, Golgata, verst Jesu blau, det støkt av meg, men synder vaskar av allar. I endurfatter. Jeg har kjøttet, ja, det skal halda ned, det skal genge etter andanon, og prysa god, altså, bia kvann det og lesa Guds ord og her, og være i samfellet av Jesus, og så vaskar hans blau munna synder allar av alla tøyina. Her han ikke kom etter. Det den oppenberingen lever under og ganje etter. Og opplever fullkomna sigur. Ok, omkud jeg lyst, man føler her, man skal lukka bergast, men bardagen ikke lukka som mentaler og hva gjer. Bardagen en oppenbering. Som tar i hevet til trunna oppenberingsna og at du minnest. Det fullt gjørst. Jesus sikra. Han moin, jo i hånden, og han i mer. Hans blau støkt, hans blau smurst av min i øyre, og slett av min her, og av min tommel, og av mitt hjärsta, og av mina staureta. Høyre øyrast, og tommelen høyre hånd, og stauretånda av høyre fautet. Hva merker det? Så när skulle levitaprestan ta där skulle halkas till tjänst och tar skulle få blå smurst och högra öra till sinne. Högra tommel till tunna gärningar och högra större till tunn vandring kerver. Alla så här då ver ju allt det. Det bara symbolst och på det som Jesus blå ger. Och här ständigt här vid då. Endurkept vi Jesus blå fra til fafongtu ertferene som vi møttog vi sier arve, som vi arva fra okra fedrun. Så faktisk snakka om arvasindina. Og at hon ikke, det trykker ikke til at hon bråten. Jeg trykker, hva du, og i andaljen tingun ting bråten, eller ikke bråten, og i mån til tunna trykker. Og det ikke hva du helter og lyser omkring bøk og fært at choppa og i bøn. Nei, hvis du hever rett oppenbering og særst sieren og særst tunna forløste støve og i Jesus, så vil du settur her. Altså, du stender her i andan som du hever oppenbering fyrir. Hever du ikke oppenbering fyrir fullkomna sikren og Jesu blaue, så du ikke her. Du stender også du ute i jeg skal ikke si at du ikke frelst og ditt navn ikke løsens bøg hvis du tidser mot Jesus. Det ikke her Men jeg snakker om hvor djevelen plavar som folk så nek og andre ikke. Det og i mån til en oppenbering eller en vantande oppenbering. Vi kunne si en falslære som det var tro. Hever du se sannløygan og trust sannløygan og fylgjer røttelærene, så du frujur.
frøyer. Ikke sånn at du ikke kan bli anfekt av anketøy til avloppen anketøy. Så at jeg kjenner til å være veikur og ikke ha rette åpenbering og rett syn på tingene og være avloppen og berges med djevelen og for i vikevus. Men jeg minnes også hvordan innviklet og hvordan løgna trygg vi heier ta. Men ta I nu har vi en nekv grøyere Kristus-sentriska trygg og åpenbering og kvult uitui. Og viser uitui, ja, men større han som I mer enn han som I heimen. Og vi tog åpenberingene, så kan jeg oppleva til at anker tog føler meg sin tryktan, og nesten bare sende en tanke, eller bare kommandere, altså, du forst. Men det umuntlig hver i nu stande og I andan årsake av mine trygg, som årsake av en åpenbering som jeg har. Og den åpenberingen som vi snakker om, til hver Kristus hva han har gjort, hvor så fullkommet det hva Jesu blod betyr, og så var det også for Satan og alle hans et eller annet, tar det var ikke gjøre med meg, tar det ikke ui mer. Tar det ikke, altså, at nekka nærsta meg til, og det gjør det selv ikke. Hvordan behandler du en hund som ikke akter? Du hikker han støvlen I egene, han hikker på det. Og så forstender han at du herre, og du bare skjelter han av og gjør han streng på at han skal gjøre, og han akter det. Ja, han sa, hvor støvler han Du herre enn han. Sånn det her. Sånn det her. Nei, så at det er sånn avfyrir røyga, jeg følte bare til at jeg burde lykka tåsa at her, annars gjør det skjeibrot for en år siden som øyta kind og grigvo og flår flutja eller et eller annet. Det var også så under alt høyde som jeg fann på her. Ja, det så det, men sagt du, det ikke bare hvordan negg du byr. Jeg byr så negg, men så du ikke en rett åpenbering. Og du hikker så negg på Satan og snakker om Satan djevelen under hverjen støyne. Og du ikke suttja til, nei, 50% av oss du kjøtt. Og du figurerer ikke det inn. Så du kjøtt en fattelig natura. Og 17. Petrus brev, eller det fyrre, eller det Jakobs brev, la meg finne det. Det sier til at det tåser om visdommen omanfra, og så visdommen negra, den jæriska visdommen, som ikke fra himmelen, at han djevlalig og sansalig, ikke? Jakobs brev 3, fra 14. Men til heve borska, øvund og strøy og gjørsten tikkara, ta rausest ikkje, og ligg vi ikkje møte sannleikanen. Hesum visdommer styr ikkje nyer omanfra, men jæriskur, sansaligur, djevla liur. Liva vet etter okra naturlig sansun og naturlig jærisk mennesker, så vi strøy vi kvann annan og vi fotlig øvund og strøy og alt det her, du vet da? Og det ikke en visdom som styr nyer omanfra, men han jæriskur, sansaligur, kjøtligur, og så sier han djevla liur.
Det oendrefödda människa, det kan inte leva godliga. Det mägnar inte, det hävder inte oisar. Men det andliga människa, det kan, men det är väl. Men så säger han, och vi är vers 16, ty att här som övundan och strui här örstkymlan och kvörst iltversk. Men han visdomeren som omanfra fyrst røynur, sujan frisamur, mildur, og nemmur at vera bønavur, fullur av miskun og gauum fruktun, utan partuskne og utan hikl. Og rattvisus frukten vil såa i fri av tøymon og i få friulega. Sars du? Gångu du etter andan, og kjenner du Jesus verilig og beande og at her. Jeg tås ikke om andliga kruksvarslu og alt det der tvattlige arbeid. Det kan øya sutt av seg sted. Men det er ikke bønarløyve til de kristna. Dagliga bønarløyve, det er det ikke. Det er bønarløyve til de kristna til å ha samfunnet vid sin herre. Fokusere på han og leve honom nær og hava han tjater. Hva er djevelen så? Hva blir djevelen av? Du sart ikke hella for noen. Du sart ikke bønløys hella for noen. Når han tar en runter. Men er du jeg skal berges mot Satan, og Satan, så trykker jeg det som til at Satan er ui tøymen. Som frelst. Ja, ta omskyldig sier så, men ja, hva skal man si, hvordan skal man løse det? Ta korelat i høyla, ta venter alt opp og nyer, altså. Ta sart og ikke klart. Det er det som jeg snakker om til at sudja tingene klart. Grøya tingene. Og skilja òsne kraftene og Jesu blåe. At du erst som Guds barn løstur, endurkjøptur og avstøktur ved Jesu blåe. 4 Petrus brev 8:2 utvalder samsvarende vi fyrvidan Guds fægers, jøgnen halkan av andanon, og lutne og avsletting av blå Jesu Kristus. Avsletting av blå Jesu Kristus. Ja, men her måste du sutja hva Jesu blå til Guds soner egnan blå. Og hva det gjør, hva det boar. Det minner djevelen om Golgata. Her som djevelen ble sikraver. Men hvis du tror ikke sart det og varst det og skilet det og har en åpenbering av det, og heldig til at Jesus egentlig pointest i helvete, og at han måtte rinda Satan okkur. Jesus skilda ikke Satan nekka som helst. Han ikke rinda Satan nekran tøy. Angan tøy. Jesus kjepte meg ved sånne blaue og tævla bori opp til himmels og til rindan for mine synd for det gode. Du må skilja og sutja tingene rett. Og det er det som sier der, ta du gjerst her, så sier et eller annet vi til. Ja, Paulus kjenner vi til, og Jesus kjenner vi til, men tid, hver tid? Så er det så for et eller annet sier, Paulus kjenner vi, Jesus kjenner vi, og det kjenner vi. Du vet, så rymmer der, tar det ikke til å gjøre. Du iver, og det så burde klart. Det ikke til at du ber sånn her, og fasta og barst. Nei, det simpelt en årsak av hver du posisjonerer, stedsetter og i andan. Og til årsak av en åpenbering, årsak av en trygg, til årsak av en vitan, til vorst. Og i andan. Og til hever du en kraft og en myndeløyga. Djevelen hever han ikke gjerra vet du.
Det eneste han kan gjøre til at teka til likam og drepa til likam, det kunne han brukt staten av gjørst. Fangsla det, punti, lagt landa og dripet det. Det er ikke tar som kunne til, og så ikke kunne gjøre noe mer. Satan kan ikke gjøre munnen andan noe. Men det må jeg vite, hvis jeg ikke vet det, og halte at djevelen er så eventyrlig sterskere og større, og jeg skal berges til han alle tøyene. Nei, jeg skal fokusere inn av Jesus alle tøyene, og fylke hånden. Det er løgn til styrke. Det er det. Det er det. Halleluja. 1. Johannes 4, vers 4. Tid er av gode lutle bøten, og heva vunnet iver tøymon. Heva vunnet iver tøymon. Ja, for alle vers 3. Og hver andre som gjør ikke at Jesus Kristus er kommet i kjøtten, er ikke av gode. Og dette er hessen antikrists. Hva det var hørt at han skulle komme, og en tal om nå er han i heimen. Så vi tar sikkert antikrists, og allt det här ska liv som fylker honom. Pavan och allt, och alla hans undersåttar, jesuitarna och allt det här patcher, och prästarna. Och alla falska kristendom, och i lutherska kyrkene. Lutherska kyrkan i Danmark har 130 frumörare. Det stod av Kristelig Dagblad för någon dagen sedan. 130 frumörare lutherske prester i Danmark er frumørere. Hvordan er det i fargen må det være? Jeg kunne påke der en tvortrykjer ut på en av veien. Og da han vet det, så lukte jeg det. Jeg så ikke det og lukte det. Her var vunnet, tid er av god til lutlebad. Og her var vunnet. Hvor har vi vunnet? Tøy vi er av gode. Tøy vi er av honom. Tøy vi er av hans, tøy han bor i okken, tøy at han videre i honom, og han er i okken. Tøy at større er han som er i tikkun, enn han som er i heimen. Større er han som er i tikkun, enn han som er i heimen. Hvor er i heimen? Antikrist og Satan. Hvor er i okken? Jesus Kristus. Vi har vunnet. Jeg har vunnet. Djevelen kommer til meg, hva skvært? Jeg har vunnet det. Jeg flenner etter den. Og gjør du ikke til å bli benchen, så er tunn trobløs til han at her vantar at suttje og vita sannløykan. Hvordan kan du trykva så? Du måste vita. Ikke bare føle det fram. Les Guds bok. Og få en åpenbering, ta først ur Guds åre. Det er så døylig det da. Nå, jeg har ikke snakket om morgen halvandet tøyma, men dette er lukket som det som vil gjøre der. Hever du det røtte åpenberingene, så er det som Paulus, altså du har sinner skeva rundt og rekket et eller annet er ut og tar lop og atter, tar søtt og fisk. Jesus, tar formena eller mena og tar vi Jesus som Paulus prætker, men tar kjente ikke Jesus sjálfur. Og så sier anden, Jesus kjenner jeg, Paulus kjenner jeg, men hva er det tid? Så er det, tar kun til lei på atter til at tar kjente ikke Jesus. Så min spurninger til jeg ser tryggvande falskene som blå alloppen av Satan og tøy og avtøy. Hva hender det? Jeg sier der til tøy at jeg ikke kjenner Jesus rett. Jeg skal ikke si at jeg ikke kjenner han over høver, og at jeg ikke kunne være frelst. Men her er noe ravruskande galt til å lære om. Djevst og lese seg her mølla pukk tvattbøkene her. Les tøyna Bibel. Jeg leser nesten ikke annet enn Bibelen. Jeg har ikke tøy til å lese noe annet enn Bibelen.
Jeg leser jo Bibelen 2 timer om dagen, så skal jeg gjøre rettinger og så, og jeg arbeider med Bibelen 3-4 timer om dagen, og jeg trøtter, orskmål. Men jeg har lengst opp det at jeg fyller meg Guds åre, og ordentlig øye til, og etter til, og bøle i tog, og grunta til. Det alt jeg har bruk for. Det alt jeg har bruk for. Kjør du det samme, og for Bibelen og Guds bøk, ta varst du. Enska og førska King James. Jesus signet det. Amen.